Tom, gratulerer med ny seier borte mot Kolbotn. Det er vår første seier på Sofiemyr. Hva kan du si om kampen? Vanskelig bortekamp. Bane som ikke tilbyr muligheten for å spille finspill til enhver tid. Men det gir oss en mulighet for å være god på noe annet, nemlig duell, andreball og den type spill. Og det, etter en litt famlende start på kampen, så synes jeg vi sånn sett får kontroll på den delen av spillet, og da faller tilfeldighetene vår vei. Og så er det jo litt sånn at tilfeldighetene oftest detter Lyns vei og ikke Kolbotns vei, så går vi av med den seieren oftere enn ikke. Så det var en veldig kjærkommen trepoenger, må jeg si. Og så er det jo imponerende hvordan fokuset til jentene nå har vært i det siste. Spesielt i mai måned har jo vært helt ro. Hva gjøres for å beholde det fokuset? Nei, altså nå har vi jo hatt jevnt over en klubb som har profesjonalisert seg mer og mer, som hjelper oss å holde fokus, nemlig på det å prestere. Så det som er målet her er jo på en måte å sørge for at jentene har et prestasjonsrettet fokus og lar energilekkasjer som er utenfor klubb, da, at det på en måte styres av klubb, og at vi kan konsentrere oss om å spille fotball og utvikle oss. Og det er jo et arbeid som sånn sett kanskje ikke har vært så bra i Lyn tidligere, etter mitt skjønn, og så har man klart å styre det litt. Og det mener jeg oppriktig at man ser resultater av nå, og det er ikke tilfeldig at vi gjør det bedre. Det er ikke tilfeldig at vi får de poengene nå, selv om det kunne ha sett annerledes ut i enkeltkamper, men hvis man ser totalt sett, så er det et resultat av mange små ting som har blitt justert. Og det imponerer meg hvordan jentene nå holder fokus i kampene og er sulten på mer, da. Vi har vært gjennom et tøft kampprogram nå. Nå har vi fått en hel treningsuke, og på søndag så venter et nytt Oslo Vest-derby mot Røa. Hvordan blir det? Nei, men en ny tøff kamp, og et annet, skal jeg si, andre forutsetninger, hvor vi kan gå ut og spille fotball igjen, tror jeg. Og så skal man være forberedt på at Røa er et lag som er glad i å presse, og er glad i å kontre, og det gjør at vi må på en måte omstille huene våre på nytt igjen, tenke en annen type strategi enn det vi hadde mot Kolbotn, og så er jentene såpass skolert nå, tror vi, mener vi, at vi skal klare å håndtere det. Men for oss, og dette er ikke tilfeldig, men når du hører jentene bli intervjuet rundt omkring, så er det alltid snakk om prestasjon, og det er viktig for oss at vi holder fokuset på det, fordi det hjelper oss så lite det som skjedde i mai måned inn mot Røa-kampen. Vi må gå ut og ta for oss på nytt, og den sulten som er, det imponerer meg, og vi gleder oss ekstremt til ny kamp. På søndag så har jo Tirvil, før søndagens kamp, har jo Tirvil vært ute i Bastionen sin gruppe og prøvde å mobilisere litt. Har du en beskjed til Bastionen og andre Lyn-supportere? Ja, jeg håper jo at så mange som mulig, uavhengig av hvem nesten, men gjerne Lyn-supportere, at de kommer til Kringsjå på søndag. Det hadde vært utrolig gøy hvis vi kunne ha fått en ramme rundt hjemmekampene på Kringsjå som gjør at ja, både vi kjenner at vi har en ekstra spiller på banen nesten, og at vi får den støtten jentene også fortjener, for jeg mener de gjør det. Og så skal det være hyggelig å komme til Kringsjå. Vi skal forsøke å gi dem det spillet som vi mener folk og for så vidt oss selv fortjener å vise frem, og så blir det en viktig brikke inn i de kampene nå før sommeren. Vi har tre hjemmekamper før sommeren, og det hadde vært gøy hvis vi kunne ha mobilisert litt. Vi gleder oss. Ja, det gjør vi. Veldig.